I dag skal vi lære hvordan man setter opp et budsjett. Et budsjett er en oversikt over hvor mye penger du planlegger å tjene, og hvor mye penger du planlegger å bruke. Det er vanlig å sette opp budsjetter i regnearket Excel for å se om planen din går opp. Vi begynner med å sette opp en liste over inntekter. Vi kan si at en planlagt inntekt er en lønn. Inntekt er en lønn på 1500 kroner. I tillegg så har vi ukepenger på 400 kroner. For å finne ut hva det utgjør totalt, kan vi skrive total i en celle, og så velge autosummer-funksjonen. Velg cellen ved siden av total, og velg autosummer. Da vil den cellen summere opp alle cellene overfor. Trykk enter. For å vise at vi regner med kroner, kan vi markere alle cellene og velge her oppe regnskap. Da ser vi kroner i rutene. Når vi har funnet ut hvor mye penger vi planlegger å tjene, så kan vi sette opp en plan for hvor mye vi har tenkt å bruke, og det kaller vi utgifter. La oss si at jeg har tenkt å bruke penger på godteri, og jeg har tenkt å bruke 400 kroner på det. Jeg har også tenkt å bruke penger på kino, og det har jeg tenkt å bruke 500 kroner på. Jeg har tenkt å bruke penger på klær, og det har jeg tenkt å bruke 800 kroner på. Jeg skal også bruke penger på blader, det skal jeg bruke 150 kroner på. Og så andre utgifter, som kan være hva som helst. Det jeg tenkte å bruke 300 kroner på. Under her skriver vi totale utgifter. På samme måte som vi gjorde i sted, så summerer vi den ved å trykke autosummer. Og enter. Vi markerer de cellene og trykker regnskap for å vise at det er penger vi holder på med. Når man lager et regnskap, så skal man alltid finne ut hvor mye penger man tjener i forhold til hvor mye penger man bruker, og det kalles en balanse. For å finne balansen, så må vi tenke inntekt minus utgift. Og det kan vi lage en formel på, og trykke er lik, og trykke på cella for inntekt minus cella for utgift. Her ser vi at vi har en negativ balanse på minus 250 kroner. Balansen må alltid være null, ellers har vi brukt mer penger enn vi har, og det går ikke. Det vi må gjøre da, er å kutte ned på utgiftene, som gjør at balansen går i null. For eksempel så kan vi kutte ned 200 kroner, kutte ned til 200 kroner på andre utgifter, da har vi spart 100 kroner, og vi ser vi bare har en balanse på 150 kroner. Vi kan også kutte ned 100 kroner på klær, slik at vi bare bruker 700 kroner på klær, og da har vi kuttet ned balansen enda mindre. Og det er ikke vits å bruke 400 kroner på godteri, vi kan si 350, og da er balansen i null. Vi har nå satt opp et budsjett.